Det er jævlig få vet at denne sykkelen her, den her er ganske så sjuk historie. Du ser hele dekket helt skjevpult. Klokka var 08:55. Bussen går klokka 9. Jeg kommer ut gjennom døra her, ikke sant? Kommer her. Spurtene tar faen, bare koster med meg sykkelen. Fordi den sykkelen jeg vanligvis bruker, den var ødelagt. Teker med meg den, spurter ned av bakken. Hjulet låser seg, far ut av ledd. Sykkelen kommer der. Jeg kommer der. Trippel back, altså 1,5 runde rundt. Så ligger jeg flatt nede, skrubbsår på hele meg. Ingen kommer. Ser naboen kommer. Da tenker jeg ut haikingen. Haiketegnet. Faen, nå kommer naboen. Det ser faen ikke bra ut. Jeg tenker hva i helvete er han her. Dreg med meg sykkelen. Han snur. Jeg kjører rundt. Og så til slutt så rekker jeg bussen med overtid på 1 minutt. Måtte... Bare gutt.